Og man av alt her rævlige og i hente søgnast, gjør det snotti av at gista i mumihusen til i etterværa nottene. Mumrik og her til møte, for som vant at så kjalte tjasar. Minnast dit hva hente søgnast, minnast dit det ohånalige morrena som kom etter topplene og vartlene, og at alt og den ommanna friste til gleder. Morra kommer etter meg. Beinen så tung som blod. Au! Hjelp! Jag galna. Hej snotte. God morgon, mamma. God morgon. Snotte kommet nå? Hva heldte du? Hva gestene? Topplan og vafflan enn i kammeren. Mamma og pappa oppe? Han utanför det. Hva gjørs du, mamma og pappa? Rosen som mumimammer følgende her. Hvordan ta? Jeg frist i alt her morran stod framför i trappen. Jeg sa vel at det friste, men jeg helt ikke at det bilte for blomstrene. Morran har vært gøy og haft i uiskjattleren. Og i natt drømte jeg at morran kom etter meg. Legg ikke i såneren. Jeg halde bare hun la fæter i topplene og vaiflene. Det var godt. Jeg mener, så flott jeg ikke undan politinen. Ja, det er korsene vi håpen bedre for deg. Kommer der ikke nere at äta? Der spurte om vi skulle få morgenmaten opp på kammer. Hva søtt du der annars? Hæ? Søtt du der ikke om hvor morran kom etter daimon? Nei, det vil det ikke si om. Men det er tøkst øyelig rattar og benknar. Jeg halte at vi skulle finne greia av det. Ja, mamma, fær du opp til tørra vi morgenmaten og røyn å få greia av hvor morran er blivet så yttervitt der. Jeg kommer bare ved morgenmaten til det, Kara. Kom inn. Nå, høyst du nekka vita? Jeg har vært av at det eneste morran vil hava koffertet til Tjataimon. Ja, jeg vil også noe om man vil uge til kofferten om. Jeg nesten fullvis i at morran og verlegger noen øye kofferste. Så du velter av ståle kofferste? Det her fikk jeg ikke skila. Det her høyde ångan hova sya neka som helst. Detta blir ikke til. Kanskje leta vi hattes til brottsfølt gista tjokon. Vi skal ta vita, mom pappa, ja? Vi kom på sportmorgena. Alt under verene. Hanna vil jo under ångan omstøvn hava atter i mumidelen. Skil du til snodde? Vi kunne be på timasteren av oss der. Vi skulle ikke blanda politi og poi. Hva skulle vi få gjøre, mommi? Råpa ikke, la snart det! Hvor bøyer det ikke bare deg selv, hva sier det kun alt? Det pleier folk oftast å gjøre, og kanskje er det fallet om latta i at hos av en urvinarer og forståelir. Det skjøtte jo ikke mommi, pappa, men momma fikk å sintra vita. Mommi mamma er skjera fitt, men kanskje skulle det heller være en jaun aldre. Ja, du måste ha rätt, momrikor. Snart är det dan. Förfärst du? Det är momhuset. Så kommer vi fylljast. Men bors du inte här? Nej, sist vi kom hem att det gör. Vad säger du sånt då?
Hon är fint, men hon skältar allt och illa. Hej, här kommer Momi. Hei! Hva først du? Jeg var satt å si at vi er til tøyen snorska dette. Og jeg var av i Vravidja til. Eisen är. Jeg har en liten gav og vilt inn. Eina gava? Det er noe sera verkost. Hva er det da? Det er noe du skal ansa vel etter. Det lover vi alvara. Gjør så vel. Takk for det. Lett opp. Oi, som henta goggan er flott. Jeg leita i atlan dagen og stranden i jar, bare for tøyna skilt. Jeg Momi vi suttja kun sjálv jo hjemme. Som det var fitt at der snorska dette. Dette er mitt hjärsta som er djevet til her. Hentan skal alltid minna meg om te. Momi. Jeg skal hitja denne hverta einasta kvöld og Arne ledge meg. Og hun skal være min dyrasta ogn. Tar det er undan tid. Så det halta at jeg skulle røyta tåsa vitt der? Ja, så stittleslig og rolig. Stittleslig og rolig, ja. Men ikke så stilleslig at det altså ikke sier. Nei, nu blir vi å synte benchen. Hva er en tema? Takk for det, Momi, mamma. Vi greiet utan te. Så det halda dit. La meg finne deg hva landamaljer. Vi er ikke njøsna og luttla møy. Vi vilja bare prata sin til vittar. I lov, jeg skal ikke sia alvara til oss. Har du nekra du røynta helt munn før? Nei, men det kunne være en spennende rønt. La meg nå släppa vi, ha? Det må være onker bløyer og forståeligere. Ja, men det er jo nettopp Momi. Det reier. Ja, det er halvdig. Du mommy, kan släppa in och prata sin till vittukon? Jag har löft med att jag kommer att gå och vinka och snorska det när vi. Kan det topplan, hon alltid hittat det. Norska det vill så fin släppa prata vittukon. Kan hon släppa in? Ja, hon går bara prata. Kom in. Hon lukter så fullkomlig enn hjärsta. Så flott har vi aldrig sett før. Kunde du eisen också där, no? Nei, Momi. Hentan man være den øyneste av søgn og slæ. Jag kan gå för om man har sandna leitetrennar. Ha? Mumrikor? Jeg halte snorska dit den færa greia da. Ja, jeg halte at de domt gjennom beina veien, ha? Veist du hva? Jeg halte jeg morran for å komme atre nått. Ja, kanska. Gav satt vi finge vita hvor morran etter. Kjem han da bort av morran hver natt, så ei mamma kjøtt han ikke blomst etter. Momi, Det fer ut. snorska dit den er over. Dukla moi! Vi må stekka når han seint der. Ei, lutla moi, du skal ikke blanda det bare alt tøy. Jeg blander mig ikke nekka tjukkebolle. Hetta må snorska dit den greia einsamhet lutla møy. Jeg fer bare at noe av dem om også skulle være. Hei, Momi. Så snorska dit den klara å lukka der ut. Men hver er der? Vi har ikke hva der sier. Så må vi snøytjokkene sin til narre. Ja, kunne vi ikke utan at det er verna stokken. Jo, du er så løy til at det ikke varnas med, og så kan jeg fortelle deg hva det skjøtt til at nå. Du først ungast henne, du overrekva der. Det gjør du sjølver. Så, kan jeg spyrja deg en øyna for en? Ja. Hvordan er det nå? Øya tid eller morran på første? Nei. Jeg regner om at
Kvør øye kofferste. Klar vil. Men har jeg ikke sagt vi Mumi mamma at morran åtte kofferste? Jo. Men kan jeg spyrja dykkun øyna for en? Spil bara. Kvør er det som øye kofferste? Øye tita, eller er det morran som øye da? Nei. Nei. Stittleslige og rålige. Fein at snakla dette. Jeg nøyes til verri å spyrja øyna for en. Alle spil bara. Takk fyrir. Men nu spyr jeg for søgnast og fyrir, så røyner nu å si hvordan det vel er. Altså hetta kofferste, Ja. som tid hava nu, Ja. er det tikkara kofferst, Ja. så mora nøy det ikke. Nei, slett ikke. Nei, som det var godt, så finko vi grøya tøy. Bøy, så det var godt. Dette er ikke bare som å si det. Var det som skulle kjøtt rett sannleggen bort ur dem? Men vi vil ikke ria der. Snorsklet et land er så fett. Little lovely. Varför heldur du det lät lokko verir alltid? Ja, og vi vil bare sloppe undan morlene. Hørte vi bare slåpple el vid morrena? Ta imot damer med, og vi blir øyeliga vel. Hver vil ikke være vel vidt til. Stora takk, men latt var det sannelig ikke. Jeg må si at her fløtja alt saman i en ellebit dessa bor. Vi først halte jeg at det er den eneste som ikke fløter alt sammen. Jeg fikk nu helt ikke endelig grøya så nekvån. Oi, det kunne jeg ha brukt med. Men kan du si åkna synder om hva du fikk av vita snorskat ditta? Jo, og i fyrstene taktes det som toppland og vertland verilig 8 kofferste. Men hvor vil morran så... Stekka nu. Jeg halte jeg morran ganske øyda som er ui koffersten, men jeg vet ikke. Jesus, dette er mer og mer torgrøyt, ha, Mumi mamma? Nå, det er så i kofferten noen. Det vil jeg ikke si. Det skjøtte bare at det var det vekraste som er til. Det er vekraste. Det er vekrast, da. Så hadde Ivalest just åkt og lovligt. Og morran kom bare etter skatten og tjasser. Og vi som rågana dyr utan næka. Jeg skiljer bare ikke hvordan morran kan eie det vekraste som er til. Det skjøtte øysene at morran ikke åtte det som var i kofferten, hun er bare finnes hender og at. Men kunne vi nå løyta at det vil jeg si satt? Den roe løyge. Toppland og vertland er øyla bengnar for at morran for det hevnas. Men der sier at det er aldri lett at det som er i kofferten av hånd. Herland smela gråt og flæ. Morran kommer ivalest atter i natt. Hva skulle vi gjøre? Kunne du si meg det? Det er samme som sørste natt sjølvande. Men om morran eier det som er i kofferten, så kunne vi ikke bare reka av bostor. Jeg halte ikke om vi er så lett å få bort til neste fyr. Og vi er verande i momedelen, få vi av vi han vetor. Nu ferdig er ut av gjøre nåttra. Gesta ditt øtler i nått. Nei, jeg er ferdig hjem. Jeg vil være her og sørge morgena. To verre her, mumrikur, ha? Så ikke nå ikke så storen ut. Jeg halte jeg har et husgått, men godt er vært om vi visste hva vi er i kofferten nå. Hva er husgått? Nu, det er først hva så ikke søttene.
nei, hjälp mig. Hon kommer. Morra? Jo, kommer nu. Mommy pappa sitter han borstor. Tu eier lilla moi. Det vet jeg vel. Altså, om ikke en S er det bare etter. La meg sutja. Åh nei, nu kommer hon. Oi, jeg kunne vunne. Under bord lilla moi, det hatteslett. Ja, men jeg kan ikke langt denne kakroten i heisen under båren om. morran langt her? Ja, hon stender i samma sted som jag. Jeg har alltid siktet til bippen, Johnny, ha? Jeg fer ut til henne først, så kunne tid komme bant i hølen av meg. Mummi mamma, Ja, vinne mun. du sier du har et husgått. Lät okkon høyra til. Stegga. Morra, vi nått vil vi tåsa vitte. Vi vet at du er kommet at teka til atter som toppland og varfland hava tidsi fra der. Det så? Eller kvært? Hevet du atlat der djeva dønda? Eller selja det kanska? Hygg, morra. Her har vi en nekra flotta loter. Kanskje kunne vi skifte om vi tar som i kofferten nå. Hver dama der hissa flott og holdstkjedene. Der damer han ikke. Men hesa. Edla hesa? Nå, så vet jeg ikke hva du skal bjøa der. Røyn sjálv og vit om du finner okkur i taskene. Hvønn møyna du vi? Henta? Etla kanska hesa? Møyna du vi hesa? Satta sier oi han ikke, men sånne mun. Mummi, vær hett ikke tant du fekk fra snorska tittene? Hørst du vet der? Hente noe, mamma? Nei, jeg ble bare så kaldt om håndene. Morra, du finner ikke mine dyrast i åken. Du må lova aldri å komme atter. Annars får du smaka hesa. At det var sannliga nervi. Godt at du hugsa om at det. Takk skal du ha, Mummi mamma. Kanst du fyrir gjømmer, Mummi? Jeg har pura glömt at du flotta hjärsta la i taskene. Det gjør hun ikke. Det bjerger jo ikke, mamma. Så, hva helt å snorska ditt for å si? Du lover at hitje det gokken i kvørskvøtt, eller også over bort fjes. Mamma bär så pura bant i etter til mig, og annars har vi ikke atla mer å si at vi snorska ditt nå. Oi, du stora klomper. Sannleggen kommer alltid fram. Ta varst du, ha? Varst du ikke? Hei. Mommy, jeg har funnet øynela. Hæ? Og Luigi's nek, men min var nek større. Var hun større? Mummi trøtler rundt å finne en hjertegoggo som var samme slag som hin han i finnes fra snorska dittene. Så var det ikke nøyd at hun fikk vite hva var det. Hæ? Oi! Hurra! Jeg har funnet en! Hei!
Ja, du ser, ikke måneder er hesar hinnare. Nu søvan li og så stuttlig hun vær og Mumi. Så kommer tid at nu og klappe vi mer fire Mumi. Vi sier farvel nu og morra et læ og minnas til alt som vi tar då i det og Mumi. Nu dæmur lien kjøtt natten nær tja Mumi. At sova og bæra i dalen og her tja Mumi. Tog natten best til at sova oi, men dreiman tar hava omgant og frøy tja Mumi. Nu søvan li og så stuttlig hun vær og Mumi. Så kommer tid at nu og klappe vi mer fire Mumi. Vi sier farvel nu og morra et læ og minnas til alt som vi